folkens. Da Sterken Gunnarsen her. Jeg vet jeg har vært her før, men jeg hørte det var fritt fram her, og da bare aksa jeg innom. For også å komme med et lite hjertesukk. Og... Da skulle jeg bare ha sagt en liten ting, folkens, og det er at doping er og blir ekstremt skadelig. Den er grei. Ok, folkens, vi skal få se et glitrende ekskremsel her. Knerten Olsø! Knerten Olsen, han starta som tungvekter. Men så tok han så mange tellinger at han fikk liggesår. Og dermed så dopa han seg ned 8 vektklasser. Og nå stiller han i algevekt. Den er grei. Olvingsegutta, ok, vi skal se om vi greier å få kontakt med det vesle kjøtthuet her. Knerte, hører du hva jeg sier? Tror du jeg er helt dopa, eller? Det der, mine damer og herrer, er boksesporten svar på Tryvannstårnet. Men han er jæskla kjekk å ha når gul fjernsynssender er ute og blir... Det, når jeg ser på deg, så minner det meg om at det er lemmenår i år. Ok, vesle lekkerbisken, da skulle jeg bare ha spurt deg om en ting. Hvor var det du fikk den dopen fra? Ifra Østaudopa. Den er grei. Ok, folkens. Olvings, her skjer det et avskrekkende ekskremsel. Knerten Olsen, førtidspensjonert på grunn av dop. Nei, på grunn av kontroll. Den er grei. Ok, gutta, her er det bare å lytte og lære. Med dop i nøtta går det rett i bøtta. Jeg vil bruke litt mer poetiske vendinger her. Med øl i blæra erobrer hver dag.